Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Jeg er i Sverige, på hytte. Det er veldig ålreit. I dag er det mandag. Jeg reiser hjem i morgen. Ja, egentlig så skulle jeg ha reist hjem på onsdag, men det blir en dag før. Blant annet jeg skulle ha reist hjem på onsdag. Så det blir en dag før. Blant annet jeg skulle ha reist hjem på onsdag. Men blant annet jeg reiste hjem en dag før. Ja da. Spist god mat for det, og drikke god drikke. Ja. Det ble handling på Nordbysenteret i går. Det er morgen. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ja, forresten, gjerne kommenter i kommentarfeltet under denne videoen hvis du eller dere som ser denne videoen skal til Sverige, eller har vært i Sverige. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.